Da ser dere her. I forrige avsnitt så snakket vi løst om utfallene, hvorvidt et legemiddel fungerer eller ikke fungerer. Altså en medisin, om den fungerer på en pasient eller ikke. Så nå begynner vi altså faktisk på pensum. I dette avsnittet så defineres hva som menes med sannsynlighetsmodell. En sannsynlighetsmodell har til hensikt å fange opp det usikre aspektet ved et eksperiment. Sannsynlighetsmodell, og nå ser jeg at vi tar bare veldig sånn oversikt. Sannsynlighetsmodell. Da har vi altså et eksperiment. Har eksperiment. Og en sannsynlighetsmodell skal fange opp det usikre aspektet skal fange opp usikkerheten i eksperimentet. Et eksperiment kan være å kaste en terning. Det et eksperiment. Å ta et legemiddel og ha et eksempel på et eksperiment. Å ta et legemiddel og observere utfallet. Slå mynt. Slå mynt igjen. Og en gang til. For å se om det vises krone, og hvor mange ganger det viser krone, og hvor mange ganger det viser mynt. Og kaste terning og observere utfallet. Kaste terninga to ganger. To terninger en gang, kan være et eksperiment. Og spille fotballkamp, og se hva sluttstillingen blir, eller resultatet blir. Og måle temperaturen en dag, det er også et eksperiment. Alle utfallene til disse eksperimentene har en usikkerhet knyttet i seg. Og her ser vi. Det er altså kaste mynt, terninger, fotballkamp og måle temperaturen. Definisjon, utfallsrom. Da skriver jeg her, definisjon, det er det vi mener med utfallsrom. Og da skriver vi det ofte her som en med greske bokstaver, det skal vi fortsette litt med. Så skriver vi det her sånn, og så ser vi her. Resultatet av et gitt eksperiment har et visst antall mulige utfall. For eksempel en fotballkamp kan da være tap, seier eller uavgjort. Det er de tre mulige utfallene. Det er ikke annet i fotball. Tap, seier eller uavgjort. Ingenting annet. Denne mengden av mulige utfall kalles et utfallsrom til et eksperiment Altså, da skriver jeg at omega er ofte da en bokstav som vi bruker for å beskrive utfallsrommet. Assosiert med et eksperiment og vi dropper som regel også den en der, fordi at det er underforstått at det er et eksperiment. Men nå gjør vi litt skikkelig. Og så er det mengde lære som vi hadde litt om i matte. Og da ser vi her nå at vi skriver i sånn mengde parenteser, eller krøllparenteser. For da er det her en mengde. Sånn, og dere kan ikke gjerne skrive sånne piler her hvis dere vil. Det kan dere gjøre her på side 12. Og dere kan skrive piler av mengde, for det indikerer at det en mengde. Det altså mengden av alle. Mengden av alle. Utfall. Ved eksperiment Ved eksperiment Og den en der nå, da skriver jeg en lille en her, men som vi som regel som sagt da dropper. Så går vi over hit nå til mengdelære. Siden vi definerer de mulige utfallene av et eksperiment som en mengde, er det viktig å ha en liten introduksjon til mengdelære, se til vedlegg A. Og da går vi helt bakerst i kompendiet som alle sammen har, her nå, håper jeg. Det er altså kompendiet 1.